To karer på vandring i breddefotballens solfritte landskap, langt fra skyggene som kastes over sentralorganet på Ullevål med reiseregninger og så videre. Gutta er på nye blindbanen, skal videre, kom fra Trondheim i går. Hvordan var dag 1? Den var kjempefin og ganske tung. Ja, og ja, så den var innholdsrik da. Vi startet jo på Lerkendal og fikk ha det bra av Gøran Sørloth, kjent fra Ressa, en stor fin breddeklubb. Men frem til Stjørdal så møtte vi noen tunge stunder. Ja, det var tungt for beina, tungt for anklene, og ja, det var sånn, veldig tungt for blæra. Vi har gått veldig, veldig mye på do. Ja. Vi drakk sånn 5 liter vann hver, og så jeg var på do 5-6 ganger i går. Jeg var på do 23 ganger i går, faktisk. Men heldigvis så var det masse folk som bærte, tuta, heia og også møtte oss på mange av breddestadionene vi var på og ga oss både kjeks og hjemmebrygg, og det hjalp altså noe voldsomt på humøret. Humøret for oss på nye blinkbanen ble løftet til nye høyder med det som skjedde i går kveld. Hvordan var kampen sett med dere skjønne? Den var nydelig på alle mulige måter. Det var en kamp ternekast 6. Faktisk. Vi ankom jo banen her klokka 6:02, og da hadde vi gått fra 8:30 om morgenen, så det var veldig, veldig slitne bein, så det å sette seg ned på banen her, få en kopp kaffe i en blinkkopp, og så få sitte noe lag, og så blir servert en kamp som ender 3-3 og straffekunk. Det kan nesten ikke bli bedre i breddefotballen, tror jeg. Nei, og jeg er jo Strindheim-gutt selv, så på en måte så var det jo tøft å se at de tapt, men når det skjedde på den måten, og også at Sisic som kom inn og egentlig snudde hele greia. Han har jo spilt med, vet du. Han har spilt med gutten. Og godt å se at han levert, så det var en helt strålende kamp. Ja. Stjørdal er relativt urbant i forhold til dagens reisemål, forstår vi. Ja, vi vet jo ikke helt hvor vi skal, for vi har aldri vært der før. Men det ryktes at vi skal 3-4 mil opp i fjellet her, til Markabygda. Markabygda. Så Det blir fint. Jeg tror de har en 6. divisjonsklubb, så vi har fått tilbud om å sove på klubbhuset der i natt. Det blir veldig eksotisk. Altså, Stjørdalsblikk har et fint og på en måte gjenkjennelig klubbhus, men oppi der så er jeg litt spent på hvordan det er. Jeg ser for meg at det er litt spartansk. Ja, tida vil vise. Vi håper jo egentlig bare først og fremst at vi når frem. En slags pilgrimsvandring da i breddefotballens rike, for breddefotballen, gutter, den slår svært mange plass. Ja, vi skal jo til slutt ende opp i Steinkjær, og da skal Steinkjær møte Orkla. Og Orkla har jo et godt samarbeid med sin tidligere trener Nils Arne Eggen, så det er på en måte, da føler vi at hvis vi når det målet da, så har vi på en måte nådd litt egentlig av den store tanken og ideen til Nils Arne Eggen om godfotballen, som egentlig er det som bredden handler om. Ja, helt sant. Kort helt til slutt, gutta, dette programmet deres på radioen, for de som ikke er kjent med det, si litt om det. Heia fotball er det er utgangspunktet en fotballpodcast for ekstreme fotballnerde. Det er lange samtaler med kjente fotballspillere, hvor man nerder litt rundt drakte og gamle fotballhelte, og ikke minst og litt nyheter fra uka som gikk. Ja, altså, men så snakker vi jo om stort sett alt annet med gjestene, altså hvis du ikke er så nerd, men litt grann nysgjerrig på hva som holder på i fotballverdenen, så kan du høre på det. Ja, og anbefaler for alle som er glad i trøndersk fotball å sjekke ut siste episode da vi besøker Nils Arne Eggen rett før vi dro. Så da kan du høre litt om Nils Arne Eggen sitt forhold til jazztromming, jetfly, og ikke minst hopping. Ikke minst hopping. Det eneste du ikke får høre noe med Alexander Sørloth sin overgang til utlandet, for det vil han ikke snakke om. Så lytt til radio, viktig beskjed som det het før i tiden, og den aller viktigste beskjeden å komme nå, hvilken kanal og hvilket tidspunkt? Heia fotball, du finner oss i iTunes, eller så kan du høre oss på NRK Sport på DAB hver eneste helg. Både lørdag og søndag blir vi sendt der. Ja, og så kan du følge oss på Instagram, Snapchat og Facebook, der heter vi P3 Heia fotball. P3 Heia fotball, ja.